Hei, dette Henrik Horge fra Henrik Horge og Kalypso-kameratene, Norges foretrukne kalypso-orkester. Jeg sitter her og tenker på sommeren, rett og slett, og jeg fikk så lyst til å spille noe sommermusikk igjen, så det skal vi gjøre til sommeren. Eller i august, 7. august, så drar vi til Hedalen i Valdres og spiller på Hedalen Kulturfestival. Det blir kalypso, det blir sannsynligvis litt limbo, mento, bongo, mango, og så videre. Åh, det klør sånn hatten her, altså! Ja. Sånn. Ta en tur du også, vel, og hør på hva vi har å spille, så skal vi spille for de som kommer for å høre på. Det er en slags samarbeid mellom publikum og artist. Hedalen Kulturfestival, altså. Norges eneste festival med et kalypso-orkester. Forløpig, da. Forløpig. Ja.